November 2020. Smittetilfeller i Oslo. Covid. Og har akkurat satt meg til, fått Tuborg Classic av Farmen i hånda, og så ringer telefonen. Og landslaget i fotball kan dermed ikke reise til Romania for å spille kamp. Hele A-landslagsbiten er ute av spill. Hva gjør vi? Se om det er mulig å få til et lag. Eller veldig spiss. Fra på lagt inn!